Velkommen tilbake. I dag så skal jeg bare vise en kort liten snutt som jeg tror kan forklare veldig mye for dere. For det er ganske mange av dere som lurer på en ting, og jeg har blitt spurt det opp gjennom mange år, altså det er ikke det, men som lurer fælt på hvorfor kaller jeg meg Makeup Malin? Og jeg tror den videoen som jeg fant langt, dypt inne i Mac-en min i går, kan gi dere svaret på det. For å kort gå inn på, så har jeg alltid hatt lyst til å starte en YouTube, skjønner du? Dette er ikke noe nytt. Det er vel kanskje 5-6 år siden jeg startet, var inne på tanken, kan du si, om å starte en YouTube. Og på den tida så var det jeg så på, det ser jeg for så vidt på i dag også. Jeg så veldig mye på sånne sminkefilmer, og hadde veldig lyst til å bli make-up-artist. Så jeg var veldig opptatt av sminke, det er for så vidt det da. Nei, så jeg skulle starte en YouTube-kanal som handlet om sminke da, og jeg hadde lyst til å bli en såkalt beauty-guru. Det ble jeg aldri, fordi jeg tørte jo aldri å poste filmene, fordi jeg var så redd for hva alle andre skulle mene om meg. Så denne filmen som jeg skal slenge ut nå, den er ikke mer enn bare 20 sekunder. Men det er altså min aller første, aller, aller første YouTube-video som den ekte Makeup Malin. Vær så god. Hei, hei YouTube. Dette er min første videoblogg. Dette er en kanal som skal handle om sminke, hår, ja, hud, jenteting, rett og slett. Jeg er egentlig litt inspirert av mange amerikanske jenter som lager de samme type filmene, men det er ingen norske. Så da tenkte jeg at jeg kunne lage noen, hvis det er noen som er interessert. Og hvis du har fått lyst til å fortsette å se, så vær så god. Vi ses. Ha det. Oi, heisann. Oi, en knott. Mm, det var godt. Så, nå er det spørsmålet. Hva tenker vi nå? Bør jeg fortsette sånn som jeg gjør nå, eller bør jeg gå tilbake til røttene, back to the roots? Jeg tar gjerne imot svar, både i kommentarfeltet, på Snap og Insta, alt som er, vet du. Kjellavis!